Hjertelig velkommen til Alfred Bergs faste månedsgjennomgang på aksje- og rentemarkedet. Vi sender som vanlig live fra vårt Alfred Berg-studio. I dag, 1. desember, har vi kommet til. Mitt navn det Tommy Hulsund, og jeg skal holde i denne webcasten sammen med forvalter Torolv Hersa og Christian Tunål, som kommer inn litt senere i sendingen. Vi får også si hjertelig velkommen til årets siste månedsgjennomgang. Det har jo vært en fast greie vi har satt opp her hver måned, hvor veldig mange av våre kunder har fulgt oss. Det sier vi tusen hjertelig takk for. Det har vært et veldig bra år for oss i Alfred Berg. Ikke minst så har det også vært et veldig bra år i finansmarkedene. Det tror jeg alle også er veldig happy for. Når jeg står her i dag, så vil jeg jo da benytte muligheten for å si takk for i år. Hilse også fra resten av Alfred Berg, og takke for den tilliten dere har vist oss gjennom hele året. Når det gjelder webcasten i dag, så er det lov å skrive inn spørsmål. Bruk kontrollpanelet deres, skriv spørsmålene inn, så vil jeg lese opp disse for forvalterne våre som kommer inn her etterpå, og det vil jeg gjøre anonymt. Så det er bare å stille spørsmål. Ser vi til markedet, så har det jo vært mye å bekymre seg for i hele år, får vi si. Covid, inflasjon, stigende renter, høy prising, sektorrotasjoner med mer er tematikk vi har gått gjennom her i våre webcast. Tross dette så er altså Oslo Børs opp over 20% hittil i år. Og apropos bekymring i headingen, så skrev vi jo i dagens invitasjon om det er mer volatilitet i vente i markedet. Som de fleste har fått med seg, så var det kraftig nedgang på fredag forrige uke. Og det har jo også fortsatt å være volatilt inn i starten i denne uken også. Global uro og nye bekymringer rundt korona og virusmutasjonen omikron har satt en liten skrekk i markedet. Både aksjer, råvarer og renter ble solgt kraftig ned. Oljeprisen falt også dramatisk, 10-11%, hvilket er et ganske stort fall på en dag. Og mange fikk jo litt déjà vu fra 2020, hvor vi så også at en del bli hjemmeaksjer var sterke, og aksjer relatert til reiseliv og nedstengninger ble solgt kraftig ned. Så vi spør jo liksom godt i dag om dette er starten på en større korreksjon, eller om det er slik at solide nordiske kvartalstall kommer til å trumfe denne usikkerheten i aksjemarkedet. Christian Tunål skal gi oss en oppdatering på det nordiske aksjemarkedet i del 2 av dagens sending. Den nye usikkerheten i markedet kommer jo også nær samtidig da med nedtrappingen på Feds sine verdipapirkjøp. Vi spør om dette er en uheldig kombinasjon som gjør at både tapering og rentehevning kan bli utsatt. Eller er det nå slik at sentralbankene må sette litt hardt mot hardt for å få has på den inflasjonen som kanskje ikke er så forbigående allikevel? Til å svare på disse spørsmålene så skal vi få høre fra førstemann ut i dag, som er Torolv Herstad, renteforvalter. Vær så god, Torolv. Tusen takk, Tommy. Ja, vi har gått inn i litt nye spennende tider innenfor rente og kreditt, vil jeg si. Vi har gjennom året hittil hatt lange perioder med ganske lite som har skjedd. Mens den siste tiden så ser vi tydelige tegn til økt volatilitet, både innen renter og kreditt. Og akkurat nå så er det jo et par ting som er høyest på agendaen. Det er virusmutasjoner. Det er tapering, som Tommy nevnte, altså minsking av verdipapirkjøp fra Federal Reserve. Og ikke minst inflasjon, som vi har snakket om gjennom hele høsten. Så vi skal litt innom alle disse temaene, og inni dette også ser jeg effektene på fondsavkastningen siste tiden. Og også litt mer inn i kredittmarkedet, hvor det har skjedd mer
nå nylig enn på lenge. Så først litt om denne nye virusmutasjonen, omikron. Se litt i forhold til i mai måned, da delta-varianten kom ut. Så ser vi her sånn to grafer. Den lyseblå her sånn er amerikanske aksjemarkedet, mens det mørkeblå nedadgående her er gjennomsnittlig myndighetstiltak i en gruppe land. Så altså nedadgående graf her betyr mindre tiltak i samfunnet. Og det vi så her i Delta da, i mai måned, så vi at aksjemarkedet falt ganske kraftig, for så å hente seg relativt raskt igjen. Samtidig så vi også at smitteverntiltakene tiltok en periode. 2-3 måneder med tiltakende tiltak, for så en fallende kurve igjen. Det vi ser nå, når denne omikron-varianten kommer, er at vi fikk en brå aksjemarkedsreaksjon. Så kommer litt tilbake til den, men den er litt mildere enn det vi så i mai måned. Det som også er interessant å merke seg er at vi er allerede før denne virusmutasjonen kom på agendaen, så er vi i en periode med tiltakende myndighetstiltak på grunn av økt smitte generelt. Type Østerrike som er mer eller mindre stengt ned, Tyskland og så videre. Så vi er allerede på en oppadgående her sånn. Man kan tenke seg at denne vil øke ytterligere nå, som man må sette i verk ytterligere tiltak i forbindelse med omikron. Så det er på en måte litt av utgangspunktet, sammenlignet disse to periodene. Og så kan vi se for oss hva er ulikt, og hva er likt. Jo, vaksinasjonsgraden i befolkningen er helt klart på et høyere nivå nå enn det det var i mai måned. Det er jo isolert sett positivt. Dette vil sånn sett muligens da ikke ha like stor påvirkning på befolkningen. En annen positivt element er jo at økonomien har kommet lenger i gjennomhentingen, altså i større grad selvgående økonomi enn det det var i mai måned. På den negative siden så er det, som jeg nevnte i sted, altså trenden i både smitte- og smitteverntiltak er allerede oppadgående, og sykehuskapasitet i mange land er allerede ganske sprengt. Og punkt to, som også er på en måte litt mer negativt nå enn den gang, er at vi står på trappene til at sentralbankene skal minske sin støtte i markedet. Så noen elementer som taler for at dette går vel så greit som da Delta kom, og et par punkter som taler for det motsatte. Her er en graf som tar for seg ulike aksjemarkeder, og den negative reaksjonen da Delta kom i forhold til da omikron kom og virkelig slo ut markedet nå på fredag. Og nivået er ikke så avgjørende, men poenget er at de mørkeblå stablene er litt mindre negative enn de lyseblå. Altså, i gjennomsnitt så har markedsreaksjonen i aksjemarkedene vært noe mindre denne gang enn i mai måned da delta-varianten kom. Så vil jeg si at videre bevegelse vil jo påvirkes av en del faktorer. Vaksineeffektivitet er helt klart en viktig del. Det vet vi jo ikke, vi har ikke fasiten på det ennå, men vi hadde jo blant annet en uttalelse fra CEO i Moderna i går, som antydet at vaksineeffektiviteten antageligvis er relativt svak. Smitteverntiltak, som nevnt, jo større grad av smitteverntiltak, jo sterkere effekt kan det ha på økonomisk vekst i perioden fremover. Og man kan bli tvunget til smitteverntiltak dersom eksempelvis sykehuskapasiteten er sprengt. Og der er vi jo allerede i ganske mange land, så det er en viktig faktor.
Og i kombinasjon med at vaksineeffektiviteten kanskje er dårlig, så er det litt dårlige nyheter. Og så er det sentralbanker da. Hvordan reagerer sentralbankene på dette? Har også åpenbart en effekt på markedet. Her har vi fått veldig ulike meldinger. På fredag så sa Jerome Powell i Fed at dette hadde kraft i seg til å utsette rentehevingene i USA. I går i en høring i senatet så sa han at inflasjonssituasjonen i USA kunne lede til raskere renteheving. Så jeg har fått to helt motsatte meldinger fra samme mannen i løpet av noen ytterst få dager her. Vi har hatt en spennende bevegelser i rentemarkedet siste tiden. Her sånn har jeg tatt meg det amerikanske, norske og europeiske markedet for forventninger av sentralbankrenter i utgangen av 2022. Og helt til høyre her sånn, så ser vi SOFR-renten i desember neste år, som før forrige uke priset inn i overkant av to rentehevinger i løpet av 2022. Så fredag og mandag så forsvant et av disse rentehøyksene, og det var priset inn bare én renteheving. Denne grafen lyver litt, for intradag så var vi langt nedi her sånn. Og så i dag så har den kommet opp igjen etter Powells siste uttalelser. Så vi gikk altså fra forventninger om to hevinger til én, og tilbake til to igjen i løpet av 2-3 dager. I Norge så gikk prisingen fra 5,5 hikes innen slutten av neste år, og ned til 4. Altså 1,5 hike er tatt ut av markedet som følge av omikron. Samme i Europa. Her var det priset inn én hike i løpet av neste år. Den er nå priset ut av markedet igjen. Så summa summarum så har altså omikron og de mulige effektene av denne har gjort at markedet har stilt spørsmålstegn ved hvorvidt sentralbankene kan heve i like stor grad som man trodde for bare kort tid siden. Også kredittmarkedene har vært påvirket av uroen. Bak meg her så har jeg grafet opp svensk, norsk og europeisk investment grade kredittpåslag. Og vi ser her at den blå linjen nederst, det er europeiske kredittspreader. Spredet ut ca. 20 punkter i løpet av de siste halvannen ukene. Svenske markedet ut ca. 15 punkter i samme perioden. Mens den oransje linjen i midten her, altså norske investment grade kreditter, ikke skjedd noen verdens ting i indeksprisingen. Og det er et interessant fenomen der norske kredittspreader har en tendens til å være veldig steile. Altså det er når det er uro i markedet, så blir det veldig lite handel, og priser stilles ikke ut. Og det må på en måte en lang tid med uro til før markedets prising gjenspeiler realiteten. Så dette er bare et resultat av at det handles veldig lite. Reelt sett så vil jeg si at kredittpåslagene har kommet ut en del i Norge også, men det bare handles svært lite. Og det er interessant, for man vil jo se det også på type fondsavkastning, hvor ren norsk eksponering kanskje ikke er påvirket negativt i like stor grad som fond med innehav innenfor både SEK og euro. Vi skal litt tilbake til det. Denne grafen viser noe av det samme. Her er det grafer for fondsobligasjoner, henholdsvis det globale markedet og det norske markedet. Hvor den blå linjen viser utviklingen av globale fondsobligasjoner, mens den gule og grønne er norske nivåer. Og her ser vi altså globale markedet priset ut 50 punkter på fredag-mandag.
mens det norske markedet omtrent ikke har beveget seg. Så drar vi disse observasjonene til fondene våre og avkastning i løpet av siste måned. Og dette er altså våre investment grade obligasjonsfond. Som vanlig fra toppen Alfred Berg Nordic Investment Grade, fondet uten rentedurasjon, som var det fondet med dårligst avkastning gjennom måneden. November var jo en måned hvor durasjon var lønnsomt i og med at rentene falt. Så dette er helt etter forventning. Ned 17 punkter i november. Så har vi da midt i her Alfred Berg Nordic Investment Grade Mid Duration samt Alfred Berg Obligasjon. Det er jo fond med tilsvarende durasjonsrisiko, men hvor Alfred Berg Obligasjon har ren norsk eksponering, mens Mid Duration har da nordisk eksponering. Og her ser vi eksempel på det. Alfred Berg Obligasjon går ca. 20 punkter bedre enn Nordic Mid Duration på grunn av de steile prisene i det norske markedet. Aller best gjennom måneden, som forventet, er altså Alfred Berg Nordic Investment Grade Long Duration, som gikk opp 1,65% gjennom måneden. Kort på High Yield og crossover-fondene våre også. Det var jo mot slutten av måneden litt trøblete også innen dette segmentet, åpenbart. Til tross for det gjorde Alfred Berg Nordic High Yield det ganske godt i november, med en oppgang på 0,4%. Alfred Berg Nordisk Ansvarlig Kapital ned ca. 0,45%, mens Alfred Berg Income var ned ca. 0,18%. Og gjennomgående her var jo at utviklingen var relativt god gjennom måneden, og fikk seg en liten smell på slutten her. Så står vi som nevnt på trappene til denne taperingen, den lenge omtalte taperingen som kommer fra Fed. Så jeg tenkte å ta en liten refresh på hva det er for noe, og når vi så det sist, og hvordan markedene reagerte den gang. Så vi skal tilbake til 2013 i USA. Her har jeg en noe interessant, men kaotisk graf. Den blå linjen her, det er altså Feds balanse. Så når denne går oppover, så betyr det at Fed er ute i markedet og kjøper obligasjoner. Den grønne linjen er aksjemarkedet i USA. Mens den oransje linjen er steepningen i amerikanske renter. Jeg skal komme litt mer inn på hva det betyr. Men i 2013 så sa Ben Bernanke, Fed-sjef den gang, da hadde de begynt med med verdipapirkjøp for en stund siden, og var så vidt i gang med det og skulle holde på lang tid fortsatt. Men han sa allerede den gang at på et eller annet tidspunkt så må vi slutte med dette her. Og det gjorde han her, midt i 2013. Og det som skjedde var det som går under navnet taper tantrum. Amerikanske lange renter steg markant. Tiåringen gikk opp omtrent 1,5% i løpet av kort tid. Bare fordi Fed sa at på et eller annet tidspunkt så må vi skalere ned disse verdipapirkjøpene vi holder på med. Vi skal ikke gjøre det ennå, men på et eller annet tidspunkt. Da var vi i full gang med verdipapirkjøp, og det var ingen tegn til at det skulle stoppe. Så kom inn i 2014, så begynte de med tapering, altså det som Fed står overfor nå. Hvor de fortsatt kjøper, men farten i kjøpene går ned.
Altså helningen på kurven slakker av litt, men det er fortsatt tilførsel av likviditet til markedet. I denne perioden så faller amerikanske renter igjen. Samtidig så gjør også Fed andre operasjoner her, såkalt Operation Twist, for å nettopp hjelpe ned de lange rentene igjen. Så går det altså lang tid fra 2014 helt til begynnelsen av 2018, da Fed bare opprettholder balansen sin i markedet. Altså de reinvesterer forfall og kuponger, så de er store i markedet fortsatt. Men de ser altså ikke at de enda har anledning til å faktisk ta likviditet ut av markedet. Det gjør de altså ikke før i 2018, da denne kurven begynner å gå ned igjen. Da trekker de faktisk likviditet ut av markedet. Og hva skjer da? Jo, da har vi basically 2 år uten avkastning i aksjemarkedet. Og perioder med ganske mye volatilitet. Og så ender vi denne perioden i 2019 med en invertert amerikansk rentekurve, som altså signaliserer mulig resesjon. Og hva gjør Fed da? Jo, da må de sette i gang å kjøpe i markedet igjen. Så dette var så langt de kom i sitt tilbaketrekking av likviditet fra markedet, før de måtte sette i gang igjen. Før markedet signaliserte at nå er det fare på ferde. Og så er det denne perioden etter her som er altså koronasituasjonen, hvor de økte balansen enormt igjen. Så nå står vi her, som egentlig er samme perioden som vi var her borte. Så er spørsmålet om det er på en måte samme reaksjonsmønster vi kommer til å se fremover også. Men det som er ganske sikkert er at det er vanskelig for Fed å måtte minske denne balansen sin, som har nå blitt enormt stor i noe særlig grad, før antageligvis markedet kommer til å fortelle dem at dette går ikke lenger. Vi ser jo allerede her at helningen på rentekurven i USA har blitt vesentlig flatere. Og så står vi da overfor interessante situasjoner med rekordhøy inflasjon. Inflasjonen vi ikke har sett siden 70-tallet. Og det var en interessant høring i Senatet i går, da Powell var så tydelig som han ikke har vært ennå, i å si at det kan godt være at vi får veldig dårlig tid med å agere på dette inflasjonsproblemet. Og han sier også at det er stor sannsynlighet for at vi må raske på med taperingen. Med andre ord, kan det se ut som Fed begynner å bli bekymret for at de er behind the curve, som det heter. Og hvis de er behind the curve, så må de nok reagere raskere og hardere enn det som er optimalt for å opprettholde vekst. Og dette er altså en situasjon hvor verdsettingen i finansmarkedene er høy, og altså sårbarheten stor. Så synes jeg det er verdt å snakke litt om de regionale forskjellene, for det synes jeg det er for lite fokus på. Man snakker om inflasjon som om det er et globalt fenomen og må løses på en måte likt overalt. Situasjonen er helt ulik slik vi ser det. I USA så har den økonomiske aktiviteten kommet opp, og GDP er altså på pre-koronatrend. Altså de har tatt igjen på en måte hele fallet fra korona, og inflasjonen man ser der er i hvert fall i stor grad på grunn av høy aggregert etterspørsel etter varer og i og for seg tjenester. Amerikanerne har også hatt en høy vekst i disponibel inntekt,
På grunn av de store koronatiltakene som er gjennomført der, og store overføringer fra det offentlige til det private. Samtidig så er det også nå utsikter til en reell lønnsvekst i samfunnet. Europa på den andre siden har ikke i nærheten hatt den samme aggregerte etterspørselen i økonomien. GDP-veksten er fortsatt langt under pre-korona-trend, og inflasjonen er i stor grad grunnet eksogene faktorer, og i stor grad er det energipriser. Så denne inflasjonen man opplever i Europa er av en helt annen art. Den vil være negativ på disponibel inntekt for befolkningen. For de får ikke kompensert gjennom lønnsdannelsen. Så i Europa så vil nok denne type inflasjon lede til lavere konsum og vekst. Og sånn sett antageligvis i liten grad grunn for ECB til å sette opp renten for å demme for forbruk. Mens i USA så er situasjonen ganske motsatt. Norge vil jeg si er et sted midt mellom USA og Europa i denne situasjonen. Der er det god aggregert etterspørsel og vekst. Men det som er litt interessant i Norge er jo dette med økte strømpriser, som nå begynner å slå ganske kraftig inn på folks lommebøker, samtidig som rentehevingen kommer. Det ble omtalt i avisen i går av en økonom i Swedbank som sa at siste måneds strømprisoppgang alene tilsvarer to renteøkninger fra Norges Bank. Og den strømprisen skal vi altså ha gjennom hele vinteren, og vi får mest sannsynlig renteheving nå i desember. Så jeg tror at dette kommer til å dra ganske hardt inn på folks lommebøker. Samtidig legger altså Norges Bank til grunn en 10% forbruksvekst gjennom 2022 for å kunne heve renten i henhold til sin plan. Alt i alt da, så mener vi at fortsatt, til tross for siste tids rentenedgang, så mener vi det er grunn til å fortsatt være posisjonert for videre rentenedgang. Vi mener fortsatt at det er ganske mye priset inn i den norske kurven. Som sagt, 10% forbruksvekst. Etter den siste tid rentenedgang så er markedet nå priset omtrent som Norges Bank. Altså, markedet hadde gått forbi Norges Bank. Nå er det priset inn omtrent det Norges Bank har sagt i sine prognoser. Vi mener fortsatt at det skal ganske lite til for at Norges Bank må gå litt tilbake på sin prognose og ikke heve i samme fart som de så for seg sist. Det kan være som følge av virusmutasjoner, det kan være som følge av strømpriser, økte renter, folks lommebøker, og det kan være som følge av andre uforutsette ting. Vi mener fortsatt at Norges Bank i stor grad er price to perfection. Innenfor kreditt så har vi, som omtalt tidligere, vi har vært litt risikoverse, tatt ned risikoen litt i porteføljene, solgt en del høybeta-navn, BBB-rettet eiendom, senior non-preferred, lange obligasjoner i de litt svakere kredittene i porteføljen vår. Vi har bygget opp litt ekstra cash de siste ukene, inn mot den uroen rundt tapering og også årsskiftet, som gjerne også skaper litt kjøpsmuligheter i markedet. Så til slutt øker vi fortsatt vår andel i grønne og sustainability-linked obligasjoner. Bra. Da tror jeg vi sier takk for at du kom i studio nok en gang, Torolv. Bare hyggelig. Vi skal bytte tema fra renter og kreditt.
Vi skal straks få inn Christian Tunnel i studio. Vi kan jo samtidig gratulere Christian med å ha fått 3 års historikk på sitt fond Alfred Berg Nordic Gambac, som vi fikk i november. Så det er jo da 3 år siden vi startet dette nye aksjefondet. Så gratulerer med det, Christian. Jo, takk, takk. Vi gleder oss til å høre mer om hva som skjer i det nordiske aksjemarkedet, og ikke minst høre også hvordan resultatsesongen har vært. Jo, takk. Det er mye å snakke om. Det har vært spennende tider, og det vi sendte ut på invitasjonen her, det var jo at vi skulle si litt om volatiliteten i markedet også. Og det er jo klart at volatiliteten i markedet avhenger jo veldig mye av virussituasjonen, og det er et område jeg ikke akkurat er noen sånn superekspert på. Men vi kan jo bare konstatere at vi har fått en ny liten bølge i løpet av november. Den har gitt sine konsekvenser for svingningene på børsen. Men siste nyhetene går litt i retning at dette er et problem som ikke er verre enn det vi har stått overfor tidligere. Så får vi se. Og så har jeg også lyst til å bare bringe inn sånn innledningsvis at det er jo et opplest og vedtatt at aksjemarkedet gir en viss risikopremie over tid. Og grunnen til at vi har denne risikopremien er også at det er svingninger. Så det er en del av aksjemarkedet, kommer alltid til å være det, og vi får faktisk også over tid betalt for at det er svingninger i form av litt bedre avkastning. Men hvis vi tar litt og ser litt på det store bildet, Torold har jo gitt oss mye informasjon, jeg skal ikke bruke tilsvarende mye tid på makro som han har gjort. Men jeg liker å se på disse forventningsindikatorene fra næringslivet rundt om i verden. Og det finnes flere av dem, det kommer noen i løpet av denne uken. Og de er lagt opp slik at en score over 50, det indikerer at et flertall av bedriftene forventer en oppgang i aktiviteten, og en score under 50 indikerer at et flertall av bedriftene forventer en nedgang. Og her ser vi fra både Europa og USA og Kina, det er både tjenestesektor og industrisektor. Og det eneste av disse søylene, altså disse sektorene som nærmer seg 50, altså bare så vidt over 50, det er industrisektoren i Kina. Utover det så er det egentlig ganske god klaring her rundt ut. Så fra alle de viktigste økonomiske områdene, vi snakker både Europa, USA og Kina, både tjenestesektoren og industrisektoren, så er det faktisk et flertall av bedrifter som forventer en oppgang av aktiviteten de neste 6 månedene. Og det legger alltid en viss trygghet for at det blir ikke veldig, veldig dårlig i tiden fremover, så lenge forventningene ligger på disse nivåene. Det har også vært å merke seg at i aksjemarkedet så har det selvfølgelig vært svingninger i løpet av november, og i forhold til det siste året så har det vært ganske store svingninger. I store sammenheng så er det ikke noe problem å finne atskillig større. Og fra USA så har vi det vi kaller, altså litt populært, fryktindeksen, altså VIX. Det er en indikator som viser hvor mye investorer er villige til å betale for beskyttelse mot svingninger. Og vi ser her at den har steget i løpet av november, men den er fremdeles innenfor det jeg vil kalle et godt komfortabelt nivå det siste året. Så ja, i løpet av november så ser vi tegn til at markedet er blitt noe mer nervøst. Men ikke noe mer enn det som har vært ganske normalt i løpet av de siste 12 månedene. Hadde vi tatt dette her i atskillig lengre perspektiv, så hadde det ikke vært noe problem å finne perioder hvor det har vært atskillig større svingninger enn dette. Så aksjemarkedet har fremdeles egentlig ikke mistet huet på noen som helst måte. Viktigste når man skal se på fremtiden på børsen og se er vi i et farlig situasjon, er vi i en komfortabel situasjon, det er å se på prisingen. Det er tross alt den viktigste enkeltparameter når man skal se på børsen. Og det finnes mange måter å se på dette her på. Vi liker å se på det vi kaller risikopremien man får betalt for ved å investere i markedet. Denne risikopremien er en kombinasjon av selskapenes inntjening, selskapenes prising og alternativ avkastning som er risikofri rente. Det er den oransje kurven som er summen av alle disse faktorene, og her ser dere hvordan dette har utviklet seg de siste årene. Nå er vi her, og det er altså godt innenfor historisk normalnivå, den risikopremien man får betalt for å investere i aksjemarkedet i disse dager. Og det har vært en markant oppgang i aksjekursene i løpet av 2021. Faktisk så har oppgangen i inntjeningen vært omtrent like stor, slik at prisingen ikke har blitt noe verre.
Og den lille oppgangen som har vært i rentenivået, det er ikke nok til å ødelegge totalbildet, som er at man fremdeles får en helt grei risikopremie for å investere i aksjemarkedet på disse nivåene. Og det er alltid godt å ta med seg når man skal vurdere hvor bra og hvor gode utsiktene er for børsen fremover. Vi ser også at direkteavkastningen på børsen, den er ikke fullt så bra som den var for et par år siden. Den er fremdeles meget konkurransedyktig i forhold til sammenlignbare investeringsobjekter. Og vi bruker det igjen, risikofri rente, som en sammenligningsgrunnlag. Og direkteavkastningen på børsen, altså den dividenden man får utbetalt løpende, den er nå litt i underkant av 3%. Det er fremdeles klart bedre enn vektet gjennomsnitt av nordiske risikofri renter, som ligger i området 1-1,5%. Så også det er greit å ta med seg, at det kommer en god løpende utbyttebetaling fra børsen, som egentlig i seg selv forsvarer at man kan være investert der med en passe allokering. Så går vi litt tilbake til der vi startet innledningsvis. Hvordan har rapporteringssesongen vært? Og vi kan i hvert fall konstatere at etter at analytikerne har gått gjennom rapporteringssesongen, så har det vært en ganske markant økning i estimatene for neste 12 måneder. Normal situasjonen det er at analytikere begynner året altfor optimistisk og blir nødt til å nedjustere forventningene sine etter hvert. Det er ikke det som har skjedd i år. I år har det skjedd det stikk motsatte. Her ser dere hvordan dette pleier å være. Altså, analytikerne starter året helt borte i januar. Og normalsituasjonen er at vi får flatt til dels litt fallende estimater i løpet av året. Fjoråret var selvfølgelig et unntak, for da fikk koronaen sånn på vårparten, og da så vi at i april så var det en kraftig nedgang. Det som har skjedd i år, det er gjennom hele året og hvert eneste kvartalsfremleggelse, så har det vært en markant økning i estimatene i Norden. Det er meget utypisk, og det reflekterer at selskapene har virkelig overrasket investormiljøet med å levere atskillig bedre resultater enn det noen hadde forutsett da året begynte. Denne trenden har begynt allerede i januar-februar, og den har fortsatt gjennom året. Og faktisk så skjøt den, ja, jeg vil nesten si at den skjøt ytterligere fart i løpet av tredje kvartal. Og tredje kvartal er kanskje absolutt verdt å legge merke til, fordi at tredje kvartal er det gjerne det kvartalet hvor selskapene virkelig må, altså, hvor da kan det ikke lenger si at dette skal ordne seg i løpet av året. Hvis det er dårlig til tredje kvartal, så blir det også dårlig ut året. Det er en litt sånn grunnleggende regel. Så at det er bra i tredje kvartal, det er et meget, meget godt tegn. Estimatendringen har skjedd relativt rundt baut. Energisektoren har selvfølgelig ledet an, og det skyldes jo den oppgangen i oljeprisen. Energisektoren er ikke superstor i nordisk sammenheng. For oss nordmenn så er det klart at de 5% omtrent som energi utgjør i Norden på Nordens indeks, de er ikke veldig mye. Vi er vant til atskillig mer. Men det har vært en markant økning i estimaten innenfor energi, takket være oljeprisen selvfølgelig. Men vi ser også at litt til min egen lille overraskelse, så har det vært en økning i estimatene for eiendomssektoren. Det skulle man kanskje ikke tro, da tross alt rentenivået er på vei oppover, men det reflekterer helt enkelt at etterspørselen, leieinntektene, har gått tilstrekkelig opp til å forsvare dette. Materialsektoren har gjort det rimelig bra, og kommunikasjonstjenester har også gjort det rimelig bra. Det er et par sektorer hvor vi har fått en nedgang i estimatene. Det er forbruksvarer, det er litt på industri, og det er, ja, det er vel strengt tatt det. Men det er de positive endringene som virkelig dominerer. Og altså, det har vært en bra oppgang i estimatene rundt baut. Det er ikke ett sektor eller ett selskap som gjør dette her, og det er alltid godt å vite. Og da er det selvfølgelig spennende, hvordan har avkastningen vært? Og her har vi avkastning siste måned og siste år. Og jeg vil bare legge til at, eller presisere at avkastningen siste år, det er per 30. november, og ikke 1. desember som er i dag. Siste måned så var Nordic Unbank opp, her har vi, ca. 3,2%. Det er drøy prosentpoeng bedre enn indeks. Og siste år så er Nordic Unbank opp 23,4%, og det er altså per 30. november, og ikke per 1. desember. Og det er også en 2,5 prosentpoeng bedre enn indeks, inkludert kostnader.
Så på hvert fall på absolutt nivå så har dette vært en, både en hyggelig måned og et hyggelig år for våre innskytere. Det er vi glade for. Vi er posisjonert i noen sektorer som er viktigere enn andre. Og den viktigste sektoren for oss, altså Nordic Comeback, er markert med grønt her. Det er industrisektoren. Det er der vi har vår største vekting. Det er også den største sektoren innenfor børsen. Vi har en relativt stor posisjon i finans. De nordiske bankene etter vår oppfatning er en ganske interessante alternativer på disse nivåene. Ikke spesielt dyrt priset, og de har litt medvind i form av økende renter. Det er de sektorene som er viktigst for oss, og så har vi også posisjonert oss mot konsumvarer, consumer discretionary på engelsk. Og det er rett og slett den trenden med at folk kjøper mer ting og kjøper mindre tjenester etter hvert som man da har vært mye hjemme. Vi snakker hageklipper og hva det måtte være. Så det er mye av den trenden som vi har posisjonert oss for i fondet. På en relativ basis så ser vi at vi har en overvekt innenfor konsumvarer. Vi har en overvekt innenfor energi. Med dagens oljepris så tror vi det er interessant. Og vi har en undervekt mot forbruksvarer, altså litt mer type melk og brød. Og ja, det er vår største undervekt. Så det reflekterer egentlig selskapsvalget her, men det er i hvert fall der vi er posisjonert. Det store trenden er at vi har posisjonert oss hos litt økende eller bra, relativt høye råvarepriser, inkludert olje. Vi har posisjonert oss for at det fremdeles blir en bra forbruksvekst på ting og litt større gjenstander. Også ikke så mye på tjenester som totalt har ligget nede gjennom hele koronatiden. Der vi har tjent våre penger i løpet av siste måned. Vi har tjent godt med penger innenfor industri. Det har vært vår største bidragsyter til avkastning. Vi har også hatt en brukbar avkastning innenfor informasjonsteknologi. Og så har vi hatt en sektor som har vært dårlig for oss. Det er materialsektoren. Og der er det et selskap som vi har vært uheldige med. Det er Elkem. Og det er litt dilemma. Aksjen har falt, selv om selskapet egentlig, så langt vi kan se, gjør det meget bra, og prisene er svært høye. Så et selskap har vært med og gitt oss en litt svak avkastning fra materialsektoren i løpet av november. Men ikke nok til at det har blitt ødelagt totalavkastningen da. Det må jeg legge til. På sektorbasis så er det litt grann på konsumsiden. Altså, vi har vært litt uheldige med Kesko, som har fått seg en nedtur. Og her er vi tilbake på aksjevalg. Det er aksjevalg mye innenfor industri som har bidratt positivt. Og så har vi hatt en aksje innenfor materialer som har bidratt negativt. Det er på selve aksjevalgsprosessen. De endringene vi har gjort i løpet av måneden, vi har fortsatt å vekte oss opp innenfor finans. Vi mener fremdeles at særlig de store nordiske bankene er interessante alternativer i disse dager. Prisingen er på ingen måte spesielt krevende. De har medvind i form av stigende rente. Og tapene rundt om i Norden har også vært meget beskjedne gjennom tredje kvartal. Og alt i alt så kvalifiserer dette til å få en økt vekt i porteføljen. Vi har egentlig kanskje litt overraskende økt vektingen mot eiendom. Og når jeg sier at det er litt overraskende, så er det rett og slett fordi at i et verden med renteoppgang, så skulle eiendomssektoren være den som kanskje får mest motvind når sånt skjer. Og til det er det bare å si at alle har ventet en renteoppgang i lang tid, og det har ikke vært noe mer i renteoppgang egentlig enn det man hadde grunn til å forvente. Og at eiendomsmarkedet i Norden har vært uvanlig eller uventet bra. Så de positive effektene mer enn har oppveid for de negative effektene i perioden. Som har vært da økt rente. Det er de store endringene. Vi har solgt oss litt ned i forbruksvarer. Reflekterer at finske kjeden Kesko har hatt litt motvind, og det har vi tatt konsekvensen av. To grafer som jeg personlig legger stor vekt på. Det er prisingen av porteføljen mot benchmark, og det er endringer i estimatene mot benchmark. Vi begynner med prising, og her har du indeksen. Dette er Nordic Comeback. Prisingen er ikke veldig forskjellig mellom disse to. Det er litt lavere for Nordic Comeback, og dette er altså den aggregerte prisingen av alle de selskapene som er i fondet. For indeksen så er vi på ca. 18 og 19, og for Nordic Comeback så er vi på 17-17,5. Det er ikke veldig forskjell, men det er i hvert fall litt lavere enden, og det liker vi å se. Det som kanskje er mest positivt, det er at utviklingene for selskapet i Nordic Comeback synes å være atskillig bedre enn det som er trenden for indeksen generelt.
Det har vært en positiv endring av estimater for fortjeneste per aksje for Wings i løpet av de siste 3 månedene. Men det har vært en atskillig bedre utvikling for selskapene som er i Nordic Unbac, hvor det altså har vært en over 20% økning i forventningene til inntjening for selskapene. Så vi har jo sagt at vi ønsker å ha de selskapene som har litt sentimentet med seg, både på aksjekursutvikling og på fundamental. Og dette forteller oss at det har vært en veldig god fundamental utvikling og medvind for de selskapene som er inne i porteføljen. Det er akkurat det vi er ute etter, og det er det vi liker å se. Så den grafen her legger jeg personlig stor vekt på, og den ser omtrent slik ut som jeg liker å ha den. Det må jeg bare presisere. Og med disse ord så runder vi av, bare konstaterer at det har vært en del turbulens i markedet i løpet av november. Det har strengt tatt ikke vært helt fryktelig mye, vi har hatt atskillig verre tidligere. Og hvis vi ser på fryktindeksen i USA, så ser vi at det har ikke vært noen panikkutslag på noen som helst måte. Og vi ender med en positiv avkastning for måneden med over 3%. Og det er tross alt bra, så vi får bare akseptere at det går litt opp og ned når vi tross alt ender på disse nivåene her. Og hvis jeg skal se litt fremover, så er det en ting som jeg spesielt er opptatt av, det er at estimatutviklingen er meget hyggelig. Slik at selskapene fortsetter å overraske på den positive siden, og det er viktig å ta med seg. Skal jeg velge en ting å ta med meg, så er det den ene. Bra, Christian. Tusen hjertelig takk for at du kom i studio i dag. Bare hyggelig. Med det så setter vi sluttstrek vi fra dagens sending. Vi sier takk til Torold, vi sier takk til Christian som kom i studio. Vi sier også takk til dere som har fulgt sendingen i dag, og ikke minst i hele år. Vi er tilbake igjen med våre faste sendinger neste år, så får jeg jo si riktig så god jul når den tid kommer. Hvis ikke vi ses på et eller annet arrangement nå før jul. Så ha en riktig så fin dag videre.